Hei godt folk, og velkommen til Skånevik 23. og 24. april til nok en konferanse. Den gangen her så har vi invitert representanter fra New Earth Project. Sasha Stone og Caleb har kommet for å snakke og dele nye løsninger til å skape en forandring i vår verden. I den forbindelsen så mistenker jeg at det kommer til å komme veldig mange interessante folk fra overalt i landet. Som har lyst til å skape noe, som har lyst til å bidra til en forandring, som har lyst til å møte andre mennesker som er på samme plan, og som har litt samme visjoner. Derfor så ønsker vi i Return of Yourself Academy å skape en arena hvor vi legger til rette for at mennesker kan møtes i en dialog og med muligheter for å komme sammen og gjøre en forskjell. Møtes mer direkte og bringe oss videre opp og fram inn i det nye sammen. Så vi lanserer Return of Yourself Academy, så dere er alle velkommen hit 24. april, dagen etter, til å bli med oss, bli bedre kjent og sammen skape noe nytt. Så velkommen. Jeg gleder meg.